Så heldig som jeg var, folkens, så fikk jeg avisa levert rett på døra i dag, og... Jailbreak? Raft leaks? Hæ? Hva som skjer i verden nå, egentlig? What? Men altså... Ok, det var ikke bare det her jeg synes var så ekstremt rart, egentlig. For at jeg fikk nemlig... Jeg fikk ikke bare avisa her på døra i dag, for han som bruker å komme med avisa nesten hver eneste dag. Han bruker bare å gi meg avisa, men i dag så... Ga meg noe annet fra koffebilen. Jeg skjønte liksom ikke hva i alle dager er det egentlig han her har gitt meg. Hva i alle dager? New York Subway Guide. Her er jo bilder som jeg har tatt. Og her er jo pressepasset mitt. Hva i alle dager? Uansett! Hjertelig velkommen tilbake til en ny episode av Inspire Games. Ok, hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake. Det er utrolig hyggelig å ha deg tilbake her. I dag så er det en liten annonse. Jeg vil si tusen hjertelig takk til PlayStation Norge som har sendt meg Marvel Spider-Man. Altså, fy flate, herregud, jeg har vært så gira på hele spillet her. Jeg er super gira på å vise dere Marvel Spider-Man i dag. Så da tar vi bare å kjøre på og hoppe rett inn i gamet. Dette er jo bilder fra in-game, jo. Dette er jo bilder vi akkurat har skjedd. What? Jeg har dem alle sammen. Det er sjukt, altså. Det er sjukt. Wow. Fy flate. Ok, jeg er skikkelig spent, ass. Fy flate, det her er tøft. Daily Budge, det er jo det jeg har avis fra. Åh, vent da. Vi tar det på link, kompis. Vi tar det på link. Spider-Man! Kom her! Kom da! Det er selvsagt nedekopper. Ja, Petty Parker, nå får du vent. Altså, jeg kunne ikke, mens jeg spiller seriøst Spider-Man nå. Følg med nå. Jeg skulle ikke bare ta opp. Vil du bite meg der? Er det kompis? Vil du bite meg der? Så jeg kan bli Spider-Man. Ja, ser du? Kom igjen da. Kom igjen da. Lille luring. Ok, herregud for en tilfellighet. Vi returnerer tilbake til spillet. Fett, ass. Kult. Superkult. Uh-oh. Peter Parker. En route. Woohoo! Dette er så kult, ass. Avvingen, da. R2 to swing. Ja, tror jeg kan det her? Jeg har aldri spilt det spillet her før. Tør godt bra. Dette spillet er så sjukt, ass. Åh! Sjukt! Spillet her er så fett, ass. Oi, jeg kødde ikke, eller vet du? Come on, Yuri. I've been waiting 8 years for this. You really want to help? Head to Times Square. Sounds like his guys are trying to keep the backup from reaching the scene. Ja vel. Rett opp hit. Let's go. Spider-Man, let's go. Åh, det er så kult.
X to perform, ok. Å, fy flata. Let's go. Altså, er det her kult, sier det, ass. Au, au, au. Nei, ikke gå på her, ass. Sorry. Jeg har ingen anelse. Men det her er kult, da. Fy flate, hvor vi rocker nå, ass. Hvor vi rocker nå. Shit, sjekker meg politibil her, da. Hæ? Kjør her. Jesus. Fy flate, her er krig. Ok, kom igjen nå, Spider-Man. Kom igjen nå, det her klarer vi. Politiet trenger seriøst hjelp nå, ass. Jeg er bare så sjukt gira. Dette er så kult. Ha vekk flue. Hva som skjer nå? Er det et monster, eller? Eller er jeg bare generelt skurka? Alla kompis! Hvordan fighter jeg nå? Tap den, der. Attack, wapow, wapow! Just spice that you flash around your head to income attacks. Ok, den til å dodge. Ok, litt rann, jeg er ikke helt vant med dem her, for å si det sånn. Der, cobspin, der, pow, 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 dodge. Pow, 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 pow. Der, tar vi han der. Sånn. Oi, nå kjenner jeg meg flere folker. Fy flate. Ja, greit for meg. Tap R1 to repeatedly. Jeg kan skyte nå. Det er sjukt. Let's go, boy. Let's go. Kapow, pow. Pow, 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 pow. Rett over den her. Hold den for... Ok. Ja, vel. Ok, det her er seriøst sjukt, altså. Den her slossingen her, den er så fantastisk. Altså, det er liksom ikke, det kan ikke sammenligne den her med den andre. Det her er det helt unikt. Altså, du slåss på en helt annen måte som du vanligvis ville gjort. Helt urealist. Det er liksom helt urealistisk å si. Det er jo urealistisk også, men det er jo... Det er så fantastisk, ass. Der, vet du. Vi er liksom midt i New York også. Kom igjen, vi følger bare etter. Vi følger etter stormen. Vi følger etter politibilene. Fist Tower. Hva skjer her da? Er det noen skurker her, eller? Jeg må sikkert robbe dem, for jeg... Ja, det er ikke her. Nå er det... Ok, bare liksom brettet opp av meg. Nå er det Spider-Man som nok av meg. På en måte er på faen ut. Herlig. Yuri, du ok? Hvis du makes it out of that building, we're gonna lose him. I'm gonna go, Oh. Do your thing. Yes, jeg fikk lov. Altså, det er seriøst, det er sjokkerende at han ikke er redd for det her, ass. Han dodger jo alle kula. Så det skulle vært en leik. Ja, bam! Kan ikke jeg ta aftergame, da? Der da. Der har vi den. Increase your combo count to get faster in bonus thing. Sorry to break it to you, but you do not got this, buddy. Kapow! Kapow! Kapow, pow, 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 pow! Oh, pow, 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 pow! Snakkes da, kompis her! Vi snakkes da! Altså, det kjennes som en spagetti!
Nei, gi deg nå. Hæ? Gi dere nå. Nå er nok mer skyting her. Nei! Spider-Man døva han? Spider-Man døva? Kødde du? Døva Spider-Man? Ja vel. Spider-Man, folkens, han døva. Altså, jeg hater når de skal virkelig skyte meg, ass. Det hater jeg virkelig. Det er det verste. Jeg skal begynne å involvere våpen! Hæ? Hva synes du da? Jeg synes ikke noe om det. Og så er vi der. Pa-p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 a
Spiderman er i fyr og flamme, så jeg bare... du er stilitjenende, hæ? Ja, hva synes du når det er? Jeg synes stilitjenende, du skal begynne å skyte på meg. Du er styrrettferdig, jeg er ikke våpen. Du da, vil du så smak på deg spinnevernet mitt, eller? Du skal se at det er farlige greier. Focus bar full, som vil si... Hva vil jeg si? Just focus, the more focus you have, the more you heal. Og denne heal. Digg. Ok, men det var ikke det. Fisk tower, det. Du prøver... det var nice. Beklager. Sorry. Nei, du. Der synes jeg vi er nødvendig. Det er nice, da. Det er sjukt nice. Fy flate, altså. Det er jo som en helt. Det er faktisk som en helt. Jeg prefer en mer direkte approach. Ja, selvfølgelig gjør du det. Åpne her, du. Det går sikkert bra. Let's go, boy! Let's go! Fy flate! Ok, det gikk kanskje ikke så bra, da. Ok, vi kan faktisk springe også. Herlig. Let's go! They're wiping all their data servers. We need that evidence if we want to put him away for good. Shit. Okay. Love you. Love you too. Ja, det er passende å si noe i dag, kompis. Kan ikke du bare være en litt annen plass her? Der, ja. Kom hit. Nei, kom hit da. Og sånn der. Hoppau! Og sånn sjekker jeg damen på min nå. sorry kompis, sorry. Beklager. At jeg måtte knuse deg! Sorry! Det er bare fighting det der. Bare fighting. Pow! Pow! Wap-pow-pow-pow! Wap-pow-pow! Det her er så kult, ass! Det her digges vi lærer så mye! Der da! Du, slutt nå! Slutt nå! Hæ? Slutt, du også! Slutt! Nei! Slutt nå! Slutt! Det er ikke artig! Det er ikke moro hvis dere skal bryte ut av skinneren mitt! Nå snakker vi her, hæ? Jeg kan bruke den her også! Det er litt sjukt. Det er faktisk så sjukt. Ok, her har vi en. Nice. Vi kan faktisk skanne rommet også, ja. Skal vi se. Og du ønsker ikke å gå inn der? Nei, det er mulighet. Full mulighet til at det er faktisk ikke smart. Sip to a went. Hvor har vi ventet nå? Her har vi. Ok, vi kan faktisk gjøre sånn det der, ja. Altså, det her spillet, for å være helt ærlig, det knuser forventningene mine. Altså, jeg har så høye forventninger, eller jeg har hatt ganske høye forventninger til spillet her, egentlig, på hvordan det skulle være, og det seriøst, det knuser dem. Det her spillet er så mye bedre enn jeg har forventet meg. Skal vi se? Skal vi ta den her, kanskje? For a win takedown. Ja.
Kan ikke du bare være der da? Det snakkes vi om et par år. Hvis noen finner da. Er dette tech-support? Jeg forgot min password. Hello. Jeg skulle lagt til å si det her også. Wow. Pow, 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 pow. Hva mener du med det, hæ? Ei, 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 ei. Det er der. Ikke lov. Åh, han gjør det der, da. Hæ? Han gjør det der, da. Heal. Kom igjen nå. Der, vet du. Nå skal du ut, kompis. Du er ferdig. Bam! Ok, beklager, beklager. Nå har jeg nok fun. Nå har jeg lekt meg litt for mye her nå. Ok, skal vi se. Jeg har litt problemer med PC-en min. Skal vi se. Beklager, beklager, beklager. Hallo, tjukken! Says the guy frantically erasing his search history. After all these years, you're still just an ignorant child. Åh, vet du, nå er han der negativ. True, but that's part of my charm, isn't it? Ja. Newsies. I snakkes, da. Ha det bra, kompis. Ha det bra. Get past him. Destroy everything. Look around you. I did this. What have you ever done, Madden? Well, there was that time I could see all the pompous stuff crime lord before breakfast. Sorry. The scum I kept in check will run rampant. It'll be your fault. Sorry, Skobis. Sorry. Men Skobisen, skal vi fighte du også, eller? Hæ? Skal du gjøre det? Åh! Åh, ja, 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 rett. Ja, rett. Slutt å fighte nå. Sorry. Sorry, sorry, sorry. Ei. En eksplosjon just... I thought. This could have the whole place wired. I'm sending in a bomb unit. I'll make sure no one gets in their way. Kill him or the boss will kill us. Kill him or the boss will kill us. Okay. Ja, ja. Du har forventningene klar da, det har du. Det er ganske greit. Fy flata, her skjer det greier. Okay, skal jeg gå ut her? Ja, ja, det er rett. Det er rett, det er rett. Jeg facer det. Men se her da. Sorry, ass. Men det her synes jeg ingenting om, jeg. Jeg klager. Det er flere, ja. Vi har flere, ja. Slutt nå. Ikke... Bare ikke tenk tanken igjen. Ikke tenk tanken igjen. Jeg liker ikke tanken der. Sorry. Ja, jeg skulle akkurat spørre noe sånt med. Altså, det er jo rakettforskning at jeg er glad i å ta dem her. Spring nå, spring nå, spring nå, spring nå, det er litt tid. Åh, du kan gjøre parkour, ja. Og hvor skal han nå, han da, kompis? Vi skal videre. Prefer to off wall tuck, ja. Aha. Du, ikke ta frem våpen, nei. Du, sånn der gjør det ferdig. Synes ikke du det er litt uferdig at jeg tar frem våpen her? Åh, det der skulle du ikke gjort, kompis. Ok, rommet er klar. Bombsquaden må være noe sted. Huff, ok. Nå mistet jeg jo en greit liv på den der, men det skal gå fint. Jeg tror det skal gå fint. Ha det, kompis. Er dere alright? Vi var bare til å kalle for backup. Jeg tror jeg er med. Lede vei. Vi skal være rett bak deg. Det trodde jeg på. I det hele tatt, kompis. Det var en joke. It was a joke, boy! But I got him! Ok! So you guys were in bed with Fisk all along? Oh no, I'll never get that image out of my head! Oof. So your plan didn't work. On to plan B, getting kicked in the face. Det er mer vanskelig enn jeg trodde den her, ass.
sorry. Beklager, men jeg må bare trappe ut av kompisen din. Sånn. Der, du også. Au! Jeg er ikke en flink Spider-Man, det skal sies. Vet ikke helt om jeg har hatt muligheten til å redde en hel by, men... Jeg får prøvd meg fram. Det kan jo godt sies. Nei, ok. Men nå er vi ferdig. Sorry, kompis. Beklager. Men nå er jeg klar for bossen. Hey, Yuri. Nå er jeg klar for bossen. Good news is, they were Willy's last line of defense. I'm right outside his office. Take him down, now. Let's go. Jeg er klar, hæ? For å ta en boss, for å ta bossen på starten her nå. Jeg tror det er sånn det blir en veldig, veldig stor utfordring. Litt usikker, vi får se, vi får se. Jævlig kult kontor, vil jeg si. Halla, tjukken, takk for sist. Writing your memoirs? Don't forget the hyphen between spider and man. Get the chopper ready. Nei. Han skriver seg vel, sin egen dødsattest, denne fyren der. Vis meg best du har, kompis. Vis meg best du har. Ok. Å være feig! Å dra fem! Jeg er feigkortet! Ah, det... er ikke artig. Ah, for meg? Oi, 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 hvem er det da? Let's go! Oi, oi, shit, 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 shit. Det er jo sånn der. Rett bort dit, tenker jeg, hæ? Rett bort dit og rett inn der. Sorry, kompis. Sorry. Er hulken, eller? Gi den tilbake. Oh! Oi, woo! Du, kompis. Ikke vær så aggressiv, da. Jeg prøver liksom å ikke... Jeg prøver liksom ikke å være så slem. Jeg har liksom ikke lyst til å bringe vold, liksom. Men jeg klarer faktisk å døve selv, da. Det gjør jeg faktisk. Altså, nå prøver jeg på en måte å være litt snappersjekk og overlegen her, egentlig ganske breial, men... Det fungerer jo ikke så veldig bra. Kanskje jeg skal bare ta stikken egentlig, bare prøve å få den ut egentlig. Sorry. Oi, ja. Let's go, boy. Uff. Det er mye vond han der, ass. Jeg synes ikke så veldig mye om han der. Kanskje vi skal prøve å slenge den en plass, kanskje det? Kanskje det hjelper? Jeg vet ikke. Ei! Ok, Fredrik, slutt på leken nå, hæ? Denne fyren er litt koko i øynene, denne fyren der. Nå, vet du, nå skjer det greier her. Ja, ja, en liten dans må jo være fint. Dette klarer du, Peter, hæ? Dette klarer du. Men å ranne din egen bank til hva F du dripper med, det går helt fint. Det er dodge, få den ut, oppe i været, dodge, hopp, feil ikke unna. Der.
Nørse mot han. Ikke ta meg ut da. Ikke gjør det. Enda for folk, ja. Ah. Jeg skjønner jo at han ser poenget, ikke sant? Jeg skjønner jo det. Uff. Slutt da, hæ? Og så må dere stå veien her. Og så må dere stå veien. Mitt mål er jo ikke dere, det er jo den der store teitingen her. Kom igjen da. Og tilbake. Og tilbake. Wrap him up, boy. Wrap him up. Bam! Uff, han svarer fint, han svarer bra. Han svarer bra. Mm. Sorry, ass. Wrap him up. Og bam! Da! Finish him! Finish him! Nei! Ah, slutt da! Hæ? Slutt nå! Nå er jo du som slåss mot han her! Kom igjen da! Fail? Ja, bam! Bam, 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 bam! Bare mat! Bare skyr inn! Så, skal vi kiss nå? Kanskje litt sånn upassende å hjelpe å ha en liten kyssescene der. Men fy flate, for en introduksjon, for en start, for noe fighting-mekanisme. Det er helt kjult grafikken. Faktisk ganske overraskende bra også. Det er helt crazy. Nå ble den arrestert her, men vi skal ikke gå noe videre enn det for sesongen. Jeg skal i alle fall ta og avslutte denne episoden her av Spider-Man. Hvis du likte videoen, så ta gjerne og legge en stor tommel opp. Ta gjerne og legge en kommentar i kommentarfeltet på hva syns du om gamet? Jeg digger det, jeg skal kose meg så ufattelig masse mer med å spille her i dag og i kveld for så vidt egentlig. Klokka begynner å bli litt rundt 8, men jeg koser meg så ufattelig masse med å spille her. Det er utrolig koselig å spille. Koselig sevnes, det er jo ikke koselig å spille her, det er jo ganske voldelig spill. Det jeg mener da, jeg storkoser meg utrolig masse med å spille. Fantastisk spill, har ikke vært borte den lignende, har ikke spilt de forrige Spider-Man-spillene, de er ganske gammel. Men det her er seriøst, det her er en ny liga. Det er et prima, et fantastisk bra spill. Jeg gleder meg til å spille med dere, håper du liker videoen. Ha en fantastisk dag videre, så snakkes vi. Ha det bra.